er vi klare for litt kjøring her på Grenland. Dette blir en helt sinnssykt lærerik og artig helg. Og det er mye på grunn av det dere ser her, HVO 100. Til neste år da skal vi kun kjøre på HVO 100, så i år så tar vi denne helgen her som er første test med HVO 100, og det blir jo veldig, veldig spennende, så vi kjenner om det er noe forskjell eller sånt nå. Men folk sier jo kanskje litt mindre hester, kanskje litt mer, hvem vet, så vi skal virkelig finne ut av det, så vi tar med bilen på dyno. Nå er det jo siste kjøringa for i år, nesten siste kjøringa. Så jeg plukket av telefonen, sendte en melding til Baldur, skrev jeg at jeg ville ha litt mer trøkk. Så nå får jeg all trøkket. Greit åpningsrunde der. Ja. Fy faen, den bilen går. Det er helt sjukt. Altså bare den timingen av det lille justeringen vi har dratt ned nå, som vi kjørte med forrige helg da, det har så sinnssykt mye å si. Det er en helt ny bil å kjøre. Det er akkurat som å gå fra 4-sylindere til 6-sylindere. Det er helt sjukt. Det der funker også, og det så dere sikkert også. Det her er flaut også, Philip. Jeg er tom for diesel. Nei, jeg merket de svingene, og tenkte, og så begynte den å dø. Så tenkte jeg, fy faen. Nå er det mappinga, nå er det et eller annet gærent. Så nå er det rasa. Men nei da, det er bare tom for diesel. Det passet jo greit at vi fikk kjørt den skvært om, så at vi får fylt på litt biodiesel. For nå var det grønndiesel på den. Vi setter på LED-bar fra Olstrøm. Ja. Skal vi få på nå. Jeg skal bare altså girgass opp BMW-en, og så skal vi sette på LED-bar her. Ja. Sikkert stått lenge nok på tomgang nå. Først så har jeg kjørt så lenge på tomgang med Mercedesen at den går tom på diesel når jeg først skal kjøre. Nå har BMW stått så lenge på tomgang at den kokte. Men hadde ikke den gått tom for diesel, så hadde jeg rekt det her uten noe problem. Klokka 9. Ja, det er 7:30. Vi kjørte til 9. Ferdig. Det var det som stod på Facebook. På Facebook? Får lukket opp den jævla bomben her. Får lukket opp bomben før det revner seg. Så slipper meg ut. Og så lukker det igjen etterpå.
Jeg fikk overtalt dem, jeg vet du. Fikk solgt inn det at det går fint. Biler er skikkelig, så de kan kjøre. Vi skal kjøre til 9! Som et jævla jagerjakt i den bilen der. Det er helt rått. Jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil. Jeg kan bare slippe den helt ned på turtall og bare gi på uansett. Så det er ingen rolle hva jeg gjør. Jeg kan kjøre akkurat hvor jeg vil på banen, og det er en lek å kjøre. Hei vloggen. Bilen funker bra. Tror du han jeg kjørte bak i stad var litt nervøs? Hæ? Tror du han jeg kjørte bak i stad var litt nervøs? Jeg tror det. Det tror jeg også. Han så litt redd ut, Ja. Da har vi kjørt Seknova-sladden. Jeg valgte ikke gire tregir av startplata der, så det var litt dumt, for da kom jeg ikke langt nok ut, følte jeg da, men jeg tror det var veldig bra. Allikevel, du gjør sånn. Så, men jeg vet ikke hvordan alle de andre har kjørt. Det er nok mange andre her som har kjørt veldig bra også. Men jeg vet jeg kan bedre, så hadde jeg giret tregir, så hadde jeg kommet lenger ut i zonene. Vært nok en fantastisk dag her på Grenland. Bilen har funket feilfritt, bare godt og godt, bare byttet hjul, så det har vært en helt fantastisk dag. Vi kjørte også Seknova-sladden. Det gikk så som så der tror jeg nok ikke vi vinner. Vi får se litt, og det er premieutdeling nå i kveld, så da blir det en liten fest oppe i kafeteriaen, så da får vi se da. Da går vi på Breisladden. Der har vi 3. Begynner på 3. Gjør vi ikke det? Begynner på 3. Der har vi Hans Emil. Og i Breisladden så er det også premie fra Seknova, så da må du kontakte Furulund. Så er det andreplass. Der har vi Henrik Høymyr. Så er det førsteplassen. Der ble det Gustav.
Så har vi jo en showman her, det er jo godeste Robin Furulund. Det er beste show. Segnova-sladden er kjørt. Det har vært en kjempesuksess, så nå er det 3 heldige vinnere som fikk med seg pokal og nye Segnova-dekk hjem. Så det her har vært en fantastisk helg. Nå er det søndag, siste dag her på Grenland, så nå har bilen har stått ute i natt, og det har vært 5-6 minusgrader, så vi får se om den fyrer. Nå skal jeg gløde igjen 20-30 minutter før den starter. Det er 6 minus på vann og 3 minus på olje. Det blir bra, det fyrer da. Så har vi fått på noe Segnova, noe sånn, ikke vekslinghjul, men som skal være tilnærmet flere av klassen, eller flere av typene ekstremdekk da, som vi håper å få godkjent i Norge til å kjøre NM og sånt noe med, men det fikk vi ikke. Så det er 240-30 Segnova, og varer lenge og sånt nå, så vi får ta en liten test på dem nå, og så måle dem da mot vanlig Segnova og mot Kenda, Westlake har vi med, og Saloon og litt sånt. Skal vi se. Injektoren skjøt rett opp. Den ligger der. Det tar meg villeste jeg har sett. Altså, gjengene er dratt ut, og bolten til injektoren er borte. Den er ikke her lenger. Det har vært en fantastisk helg her på NMK Grenland. Vi har ikke rørt en eneste skrue på bilen, og nå siste kjøringen så kom injektoren er bare dratt ut av toppen. Både av dyserøret, gjengen er bare rivet rett ut, og av toppen av det som holder injektoren. Så da ble det litt flammeshow, som dere så. Så nå pakker vi sammen. Om 2 dager, da skal vi ned til Lillesand. Nå er klokka 4:30. Det er akkurat passe morgen, egentlig. Nå er vi på vei ned til Uno X Lillesand. Der skal vi kjøre driftingshow. Som dere så hadde vi en liten brann og en injektor som fløy ut i helga. Så vi har byttet injektor, satt inn større bolt til injektoren, fikset litt ledningsnett, fikset alle de småtingene som gikk i stykker når det brant. Så det har vært noen aktive dager. Nå er vi endelig fremme, Uno X Lillesand. Og her slutter det å regne lite, så det ser ut som at det blir en koselig dag. Det er heldigvis noen timer til vi skal kjøre drifting, så vi får bare håpe på at det blir opphold snart, og at vi kanskje får en tørr flekk å spinne på. Det hadde vært ordentlig. Så her skal vi spinne etterpå. Det blir jævla trivelig. Fått av bilen. Ja, så nå sluttet det å regne, nå som vi gikk inn og satte oss. Det er så jævlig deilig. Nå er vi klare for å lage show, uten at de vet det.
Hans Erik. Jeg tror vi skal ta det panseret. Det var litt lite kjøling. Nå totalt. Ja, for der trenger ikke fôring eller noe. Det er den vi egentlig bruker. Ja. Vi revner i hele tiden. Så bare tok jeg med en for sikkerhets skyld. Det eneste ekstra delen jeg har med. Det er den slangen vi trenger. Da er du rutinert på bilcross. På bilcross, ja. Nå får vi til en kjøring til. Takket være han. Det er helt rått. Det er viktig det å showre litt. Ja, det er viktig. Det har vært en fantastisk dag her på Lillesand Motorsportarena med Uno X. De har vært opp her med 2 busser i dag, og vi har fått kjørt litt show for dem. Og det har de satt ordentlig stor pris på. Vi har også satt veldig stor pris på Kakk, som har stilt opp her med mannskap, sånn at vi fikk lov til å kjøre. Det har vært helt supert, og nå tenker jeg vi kan hoppe rett til etterfesten. Det er en person her i kveld som ikke har blitt nevnt, men dere har alle sett ham, og jeg har lyst til å få han opp på scenen. Robin Furulund, drifteren! Ikke kvarnesterka, men Robin, hvordan var det å kjøre i dag? Helt fantastisk. Nei, for en fantastisk gjeng å bli kjent med. Han er glad i oss allerede, dere! Og det var at du skulle teste å kjøre da på biodiesel, altså HVO 100. Og hvordan var det gått, Robin? Det har funket over all forventning. Vi har ikke merket noe forskjell fra vanlig grønndiesel. Så det jeg har vært vitne til i dag, da, for første gang litt sånn offentlig utenfor treningen i helgen som var, det er at du er verdens første drifter som kjører på diesel, men ikke bare diesel, men HVO 100 biodiesel, ikke sant? Det er helt riktig. I Norge. Dere så det først, folkens. Vi skal se mer til Robin fremover. Vi har signert en 2+2 år. Han skal reklamere for Texaco og skal kjøre på HVO 100. Igjen en stor applaus. Robin Furulund!